Dette blir for dumt. Ok, folkens. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smileys Gaming. Ok, da kommer det på en måte en sånn liten rant-video. Den skal handle om Ruben Kongsli. Han har tydeligvis sluttet med YouTube. Han er så dum. Så jeg skal gå gjennom litt av det han sa da, så skal jeg gi dere mine meninger på den saken. Så først så sa han sånn at han synes jo det er veldig kult. Han har ikke tid, ikke sant? Han synes det er veldig kult når andre sånn engelske store YouTuber gjør det, så får han lyst til å gjøre det selv også, ikke sant? Men han kan det ikke. Og det er ikke fordi han ikke har tid, nei. Det er fordi han er barn. Det er fordi han har spurt. Og så sier du, de andre gjør ingenting. Ja, men de har jo kommet fra et sted. Og du hadde 13.000 abonnenter, og du fikk over 5.000 visninger per eneste video. Og så quitter du bare. Ok, jeg skjønner ingen verdens ting. Det jeg tror ikke den gutten skjønner, det er at han tror at de bare blitt insta-famous. Som famous med en gang, liksom. Med en gang de la ut en video, så hadde de plutselig 1 million abonnenter og kunne leve av det. For det er det han sier. Og de gjør jo ingenting annet. De lever jo av det. Ingen begynner med å leve av YouTube. De gjør det som en hobby. Og hvis du tror, og hvis du ikke gidder å drive med den hobbyen, nei, da er jeg kanskje like glad for at du bare quitter YouTube. Jeg orker ikke å se hele videoen, fordi at nei, det ble for dumt faktisk. Men uansett, dette var bare mine meninger. Hvis du ikke likte det, skriv en kommentar at jeg skal drepe meg selv. Så snakkes vi igjen i neste video. Mye trist, kan en mer koselig video neste gang. Smiley ut.